Da vi tema for dagen. Kvelden har det blitt her nå. Det jo da stiløvinger. Stiløvinger, ja. Det var jo en idé som blei født nede på en litt sånn luguber bar, skråstrek restaurant i Trondheimsveien For 20 år siden snart. for snart 20 år siden. Mingles. Ja, det var du som introduserte meg for den her Oulipo-kretsen av forfattere. Fransk litteraturgjeng, rett og slett. Med en snodig tilnærming til det å lage litteratur. Ja, rett og slett. Ja. Kan du nok fransk til å kunne uttale det franske navnet? Nei, det kan vi... Croix de litteratur potentiell? Der har du. Jeg prøver meg. Det var fint det. Det var fint det? Ja, kjempebra. Fabrikk for mulig litteratur, rett og slett. Ja, rett og slett. Og på en måte det appellerte veldig til deg, tror jeg. Det var nok mange grunner til det, men det jo blant annet det at de jobbet med litteratur litt sånn ut fra ganske mye mønstre og system og struktur. Ikke sant? Og Ideen var jo litt sånn at de eksperimenterte seg fram til mulige litteratursjangere også. At det var ikke bare det at forfatteren skulle ikke bare øse av den kunstneriske havet som de hadde innvendig, men det var liksom, det finnes andre måter å skrive på, var ideen til den gjengen da. Ja, så det var jo et lite sånn skritt vekk fra føleri på en måte da. Ja. Ja. Og dette vi snakker jo tidlig, altså rundt 1930, ikke sant? Vi snakker etter idealisme og romantikken. Vi snakker omkring dadaister og surrealistene holdt på også. Så det på en måte i kjølvannet av surrealistene. Det var ikke så surrealistisk som surrealistene var. De tok det litt mer ned på jorda, men det var fortsatt ikke så patosfylt som det ville vært i romantikken. Nei. Du introduserte jo meg for på noen forskjellige forfattere der. Georges Perec, blant annet. Som var en av de senere, egentlig, som Ja. var gjengen. Ja, absolutt. Og Italo Calvino. Ja. Italienske fraksjonen Ja, av gjengen. ja, rett og slett. Ja, ja. Og ikke minst da Raymond Queneau. Var en av de initiativtakerne til Ja. Oulipo. Ja, han var en founding father. Han var en founding father. Ja. Og da så kom vi da inn på den her boka Stiløvinger som du viste meg. Som du har der Som jeg har her, norsk oversettelsen. av Ragnar Hovland. Ja. Og det var vel rett og slett sånn at vi bare kom i snakk. Ok, det her jo et veldig sånn artig eksperiment. Det en historie, ikke spesielt spennende, eller håper å si, hva ordet egentlig? Den ikke veldig substansiell. Den er ikke særlig lang. Og ganske kort. Ganske så kort. Som dreier seg om først et møte mellom to personer på en buss, og så da en scene hvor den ene personen fra det bussmøtet observerer den andre fra bussen utenfor en togstasjon i Paris. 2 timer senere. 2 timer senere. Ja. Så det egentlig de 2 scenene som finnes her. Det på bussen, og 2 timer senere Ja. etter, Ja. rett og slett. Så det Raymond Queneau har gjort, at han rett og slett tatt denne enkle historien og skrevet da 99 ganger i forskjellige litterære stiler. Det det som stiløvingen. Ja. Ja. Rett og slett hvordan vil den samme historien se ut som en alexandriner for eksempel, eller en pressemelding som jeg slo på tilfeldig her nå. Ja. Ja. Og så kommer vi i snakk da. Det mulig å gjøre en musikalsk variant av det? Ja. Hvor man tar et enkelt tema og skriver da 99 musikalske variasjoner over det temaet. Tema med variasjoner jo også i seg selv en god gammel sjanger som blir brukt av komponister i flere hundre år egentlig. Absolutt, og det finnes jo noen veldig lange variasjonsverk. Du har jo sånn som Diabelli-variasjoner til Beethoven for eksempel. Ja.
Hvor da er det ikke bare en sånn, da er det ikke bare noen notesider med et tema og så noen så små variasjoner på. Det er liksom et ganske svært omfang. Ja. Men det er klart, det her var jo da, sånn som vi så det, så var jo det litt new level. For det, ikke bare skulle vi variere på en måte selve notene, men man skulle også variere på besetningen man brukte. På hver av de variasjonene. Det kunne være ganske store forskjeller. Sjanger vil vi variere på. Ja. Og der har vi også tillatt oss å variere ganske kraftig, rett og slett. Ja. Store ambisjoner. Vi satte oss ned og lagde en oversikt over 99 mulige måter å gjøre det på. Så vi har rett og slett også et regneark. Her ser vi numrene da, hvilke det er, og så har vi de opprinnelige titlene til Queneux. I Hovlands oversettelse. I Hovlands oversettelse, helt riktig. Dette er på norsk da. Og så er det vår tolkning. Og tolkning her, det er kun det er den tolkningen vi bruker for å bringe hver av disse variasjonene over i det musikalske. Så det er en slags, noen av de er en løs assosiasjon nesten, en slags tankerekke på hvilke assosiasjoner vi får av å lese teksten, eller av å se på hva titelen er, og hvordan vi tenker at det kan oversettes til en musikalsk stil eller sjanger. Ja. Og det notatet her inneholder mye av de originale tankene vi hadde for nesten 20 år siden. Ja, den tolkningskolonnen, der er det veldig mye av det vi hadde opprinnelig, altså. Ja. Så vi gikk jo gjennom den gangen allerede. Ja. Alle sammen. Ja. Det er ikke alle som har fått like mye. Se på den nummer 17 ordsammensetning, der har vi ikke skrevet noe. Men det er ikke alle som er like vel annoterte, men noen av dem fikk en ganske fyldig, vil jeg si, og ganske god annotering. Ja. Hvor vi bestemte oss for at sånn bør denne her variasjonen høres ut, eller være på en musikalsk variasjon. Ja. Så noen ga seg mer selv enn det andre gjorde. Ja. På en måte, særlig de her på toppen, der var det var for så vidt ganske greit. Notat nummer 1, det er på en måte det første tema. Det er grunntema som alle de andre variasjonene skal bygge på. På en eller annen måte. Ja. Og da når vi kommer til nummer 2, så alt det her tar utgangspunkt i egentlig det første temaet, da, og så er det hvordan det skiller seg som kommer nedover her. Ja. Så fordobling, flere noter, ornamentering. Litoter er jo da, som du sier, en ironisk underdrivelse, og det betyr egentlig, når noe underdrives i vårt hode, så var det snakk om rett og slett, da forkorter vi. Ja. Og det er også ikke forkorting bare i tematikk og mange antall noter, men også en redusering av besetning. Ja. Og det er banjo i stedet for gitar, for eksempel. Ja. Dette notatet har vi gitt en sånn fransk kafé-stil, på en måte. Litt for å reflektere at dette er et utspring i en fransk bok. Ja. Og hvis vi nå ser litt nå på det der, hvordan vi... For det er klart, når vi satt der da, og så skulle vi lage det temaet som skulle være utgangspunktet for, da 98... Nei, 99, 98. Nei, 98 variasjoner. Ja, 98 variasjoner til. Ikke sant, for det er 99 totalt. Ja. Og det er klart, det der var litt vanskelig, husker jeg. Hvordan skrive det perfekte utkasttemaet? Ja, det var litt vanskelig faktisk. For det der, vi beregnet vel frem til at dette her kom til å bli alt mellom 4 og 6 timer musikk totalt. På en måte, litt sånn avhengig av hvor lange de ble. Ikke sant. Nei, eller det var kanskje litt mye der. Ja, uansett da. Ja, mellom 3 og 5 timer musikk tror jeg det egentlig var. Vi ante ikke noe om lengde, eller visste jo ingenting sånt. Nei. Men det vi gjorde, for å løse det der problemet med det temaet, så brukte vi da et såkalt cipher. Ja. Vi tok rett og slett noen ord, stiløvinger, og så den originale titelen på fransk, Exercice de style, og ikke minst navnet til forfatteren Queneux. Og så ga vi da hver eneste bokstav i alfabetet et notenavn, og jeg ser at vi har gjort en litt sånn artig variant her for at det skulle stemme ganske lenge, så kryss og B-er, kryss det dukker først opp etter at vi har tatt alle de hvite tangentene, ser jeg. Ja, det er jo... Ja. Synes det er en fin løsning. Det er en fin måte, absolutt. Og så når vi da slapp opp for toner, så begynte vi på nytt. Så M her, da starter vi på A igjen. Ja.
Og da, jeg ser jo igjen det her nå. Åpningen på temaet sånn som det blei, det er det som står her. Vi la inn et lite fortegn her, det var det eneste. Det er omtrent det blei. Ja. Og så B-temaet, det er her. Ja. Det er kunne. Det kunne. Di-da-di-da-di-da-di-da. Det er liksom den der med den statiske tonen på toppen, og så hopper vi nedover i den imellom. Om eksersist stil i det hele tatt ble brukt, det er jeg faktisk litt usikker på. Jeg kan ikke huske det. Nei. Dette er en slags arkeologisk jobb vi gjør nå, om å Ja. grave oss tilbake i hukommelsen. Vi så på det fram til, jeg tror det sto at det var 17 år siden vi hadde åpnet dokumentet, når vi tok den opp igjen Ja. nå, for bare noen måneder Det tror siden. jeg er riktig, så var det i starten av 2004, da la vi det rett og slett på hylla. Det ble voldsomt. Ja. For vi snakker 2004, vi snakker også tiden før strømming. Hvordan skal man få gitt ut et såpass gigantisk verk som det her ville være? Mens drømmen min var å gi det ut på en trippel-LP for eksempel, eller trippel-CD. Trippel-dobbel-LP. Trippel-dobbel-LP eller Ja. trippel-CD kunne kanskje få plass til alt, men det hadde jo vært veldig dyrt å produsere da. Ja. Ja, og så var det også kanskje omfanget av å skrive 98 variasjoner ble litt sånn, det føltes litt voldsomt på den tiden. Og den gangen så var det på en måte sånn at skulle vi få gitt ut, så måtte vi gjøre ferdig alt først. Ikke sant? Ja. Alt måtte gjøres ferdig, alt måtte spilles inn, alt måtte mastres og mikses under samme paraply, på samme session, da, for å si det sånn, for å få en slags enhetlig lyd. Ja. Så egentlig det tekniske biten satt en liten stopper der. Vi la den på is. Den har ikke vært helt glemt. Den har dukket opp som en sånn litt morsom sidespor på samtale på titt ofte, egentlig. Men Ja. aldri kanskje seriøst som et prosjekt. å ta Nei, opp. ikke som et prosjekt. Det er den der spådom som står nedi her. Den hadde Steinar skrevet ferdig, så den ble faktisk spilt inn. Det er den eneste vi da så langt på en måte har gitt ut av de her variasjonene. Den var jo åpningslåta på Pest Rotterdams-plata fra 2016. 2016, ikke sant? Men i og med at den da ble løsrevet fra resten av prosjektet, så har den også fjernet seg ganske mye fra originaltema, egentlig. Ja. Vil jeg si. Det er riktig. Men som er helt fint, for en spådom skal jo være tvetydig. Men Ja. I god Nostradamus-ånd så skal vel spådommen på en måte nesten være uforståelig i forhold til hvordan det faktisk forløper. Ja, helt enig. Men særlig den B-delen av temaet, den kan du veldig kjenne igjen. Men så er det en god del ting som er ganske maskert der. Skal vi høre på det notatet, kanskje? Ja, for det er det, skjønner du. Ja. For nå har vi forklart litt om hvordan det på en måte ble tenkt. Da måtte vi rett og slett bare gå til en sånn der maskinmusikk-tilnærming her. I god Ole Po-ånd nå, vet du. Akkurat. Man har et system, man har et skjema, man forholder seg til skjemaet, tar systemet. Og så gjør man noen endringer. Man tar seg kunstneriske frihet, man må ikke være helt på en måte rigid og bare følge skjema slavisk. Nei. Men man bruker det som et veldig godt utgangspunkt for å produsere noe kunstnerisk. Og da kan vi ta en liten titt på, for sånn her ble det seende ut da. Og det er jo en veldig sånn spartansk besetning, og det ble jo lagt igjen. Vi ville at det skulle være fransk, sånn som du sa. Det skulle gi litt assosiasjoner til Frankrike. Litt sånn kaféliv, litt Ja. sånn du sitter på en fransk kafé og spiser baguette og drikker vin, liksom, og Ja. lukter hvitløk. Og det hadde jo først og fremst med Queneux sitt opphav å gjøre. Så da ga vi jo selvfølgelig melodien til trekkspill. Ja. Her ser vi det stiløvinger, hva det ordet da blei til på noter. Det er det som er i starten her. Det er de første 4 taktene, det er på en måte det stiløvinger-ordet. Og så er det da Queneux-ordet, som da ble oversatt til dette. Og så ble på en måte det bare, og så fulgte det bare på med en liten rekke modulasjoner der. Det skulle ha en såpass sånn tydelig rytmisk profil, og altså sånn, det skulle ha en sånn, litt sånn her gjenkjennbar både rytmisk profil og på en måte en slags sånn struktur i linjene, som gjorde at vi måtte gi det noen sånne signaturer. Signaturer, ikke sant? Ja. Som vi kan ta opp i senere øvinger, som er i det fikser, som man kan bruke, som man plukke på, eller bruke til. Ja. Og så er det også at det er et A- og B-tema, fordi da notatet har jo den del 1 og del 2. Ja.
Det er det. Så det her er på en måte første møte. Går hit. Her begynner det andre møtet. Og så går egentlig alt om igjen, bare at det er modulert en annen tonart. Ja. Klassisk AB-form. Ja, faktisk. Ja. Faktisk. Nesten litt sånn viseform, faktisk, på det temaet. Og da kan vi jo egentlig høre på hvordan det høres ut i en slags sånn rein midi-verden. Det er ikke noe sånn svære de prøvde liksom å få det til å tilsvare historien litt, for det er ingen sånne svære sånn geberder her. Ingen store fakter. Nei. Nei da, det er ikke det. Og det var litt viktig, sånn at det liksom skulle harmonere litt med det litterære underlaget der. Ja. Men det betyr jo at du da har veldig rom for å ta det mye mer ut på noen av de variasjonene som hos han er tatt veldig ut. På en måte, ja. Så der går det an å tenke liksom et helt annet omfang og lengde og liksom format på ting da. Bare for å liksom sammenligne lengden på teksten, det er så veldig mye å si, men den er en tredel av en side, maks kanskje bare en fjerdedel av en side. Ja. I bokformat. Så Ja. det er veldig kort og konsis. Ja, rett og slett. Så sånn ble det der da. Og det klarte vi utrolig nok å binde oss til, på en måte. Altså vi bare, ok, her er det notatet, og det er ferdig, og det er sånn det blir. Sånn skal det være. Og det er jo selvfølgelig en helt utrolig smertefull ting å gjøre ofte. Men sånn ble det. Sånn ble det. Ja. Og det hjalp jo veldig at vi hadde de der litt sånn automatiserte prosessene som bidro til eller som vi brukte til å jobbe det fram da. Kan alltid skylde på systemet hvis vi ikke liker temaet Ja. nå. Ja, faktisk. Skal vi bare si, ja, men det var sånn det ble. Det skrev seg selv. Det skal jeg seg selv. Mm. Så egentlig så ble det da det stoppet.